Som prosjektleder i Hafsoneco så er jo jobben min å lede prosjektet og sørge for at man får en best mulig prosjektgjennomføring da. Det jeg liker best med jobben min er jo at man ser at arbeidet skrider fremover og at man får resultater samtidig som man kontinuerlig blir satt på prøve i forhold til å løse utfordringer som dukker opp underveis i prosjektfasen da. Konkret det prosjektet jeg jobber med nå er ombygging av dam strandvatten. Myndighetene i Norge har jo bestemt at man skal stille de samme sikkerhetskravene for nye damanlegg som for eldre damanlegg. Dette betyr at mange av damanleggene i Eco som begynner å få en alder på opp til 70 år, trenger rehabilitering for å tilfredsstille disse kravene. Dam Strandevatn er jo et stort anleggsprosjekt som krever en god koordinering internt i forhold til planlegging av prosjektet. Byggemøtet er en arena for kontakt mellom entreprenør og prosjektledelsen. Temaet på byggemøtet er økonomi, sikkerhet for arbeidstakere og planlegging av videre anleggsdrift. All utveksling av informasjon og digital samhandling med entreprenøren på Dam Strandvatn skjer via et prosjekthotell. Da vet alle involverte i prosjektet hvor de skal leite for å finne informasjon som er relatert til prosjektet. Det er viktig for meg å være ute på anlegget for å følge opp at arbeidet til entreprenøren skjer etter den kvaliteten som vi forventer at entreprenøren har på sitt arbeid. Akkurat nå så handler det om å følge opp framdriften på plastring av selve damkrona på dammen, framdriften i flomløpstunnel, og så driving av steinbruddet for å skaffe til veie masser da, for dambyggingen. Det blir veldig teknisk. I dag er vi cirka halvveis. Mye er gjort, men mye gjenstår også. Og prosjektet vil nok ikke være helt ferdigstilt før våren 2020. Ombygging av Dam Strandevatn er jo viktig for at Hafsoneco skal kunne fortsette med kraftproduksjon. Vannet representerer jo en ressurs da, i at det er fornybar kraft vi lager. Jeg tror jo at Hafsoneco vil være et stort og viktig selskap i distribusjon og produksjon av fornybar kraft i fremtiden.